er Katrine K, og nå er vi i peisestuen i dette huset på Ullern utenfor Oslo. Ofte så sier man at kjøkkenet er husets hjerte. Dette huset har mange hjerter, og nå står vi absolutt i et av de rommene som er et av husets hjerter. Her er det underholdning, det er TV her, det er filmer, det er en deilig peis her, det er piano, og det er bøker. Så det er her hele familien samles på ettermiddagen, og på kveldene og i helgene for å hygge seg. Det som manglet i dette rommet her var mer oppbevaring. Det var masse bøker som familien ville ikke bare vise frem, men benytte seg av. Så trengte de et møbel som også huset DVD-er, CD-er, all teknikk i forbindelse med TV, dekoder, alle disse ledningene. Forskjult det, og også skjule radiatoren som står her. Så vi fikk tegnet en litt lav hylle, som også gir rom for å sette ting på toppen, for eksempel levende lys, andre gjenstander man har lyst til å ha fremme. Og det gir også et veldig lavt, stemningsfullt lysbilde, når lyset kommer litt grann ned i forhold til å ha en stor lampe midt i taket, slik det var her før. Så kan man si at denne type innredning, som nå går rundt hele rommet, gjør at man mister litt gulvplass, men det er ikke her inne man skal danse. Her skal man tvert om sitte tett sammen, hygge seg foran peisen eller se en god film. Så egentlig så har det gjort rommet triveligere og dannet en fin ramme for å hygge seg.